I Falkeklubben var også målet å gi barna opplysning, opplevelse og oppdragelse på forskjellige områder. De fleste medarbeiderne i barneredaksjonen var lærere, og programmene ble preget av det. Ja, velkommen til Falkeklubb igjen. Jeg synes det er forferdelig lenge siden sist, og siden sist er det blitt sånn blanding av høst og vinter i Norge. Den blandingen som vi kanskje liker minst av alt. For nå vil vi vel alle sammen ha en riktig hvit god, og ikke for kald vinter. Den er ikke så kald enda, så kanskje vi skulle starte med å minne om dette her. Det er veldig moro å gå på skøyter, og det er veldig fristende å gjøre det litt for tidlig. Men husk at isen på vannene, den kan være veldig tynn i tida før jul. Dere har begge to, selv om det er veldig forskjellig alder, vært med på det samme. Dere har vært med på å lage barnetimeboka. Hva er det du har gjort i den boka, Erik? Har du tegnet? Ja. Aha. Ja, men det var fine tegninger, det her. Jeg vet ikke om dere husker fra forrige Falkeklubb at Margrethe Berrefjord fortalte dere om hvordan dere kunne lage ting med skjell. Denne gangen så skal vi snakke litt mer om juleting, og hun skal vise dere hvordan vi kan bruke filt og strie og lage pene og nyttige ting til jul. I dag skal vi se litt på noe av alt det morsomme vi kan lage i filt og strie. Filt og strie kan du få i mange forskjellige farver, men husk alltid på at den naturfargede strien er den som er mest naturlig og den som passer til alt.